Ok. 4-3. Kjør! Gå, du må gå, Lars, du må gå. Ja, der kan vi plukke opp en hus på å være redde for kontra. Gå, ja, du må gå. Blir med problemen, ja. Ja, den jo flott. Ja, ok. Vi får løn. Lede! Lede, så vi kan takle! Ja, Santi! Good defending, Santi! I like it! Hallo! Du må bli med litt før, Adrian! Fucking long, altså! Ingenting å gå på! Der har vi alle på plass. Lilla svart starter! Tre poeng for seier, ett for uavgjort. Lilla starter! Ett og tatt minutt! Yes! Kom!
Hør alt der, hør han opp, hør han opp! Det er oss da. Det er så løy! Det er null! Det er mulig. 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 Det er mulig.